Det kan være. Jeg prøver meg som det. Jeg går på hardt. Ja, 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 jeg kjører en døst. Ja, jeg kjører det, ja. Men en opp og en nede, en opp og en nede. Så kommer det en, kommer en over venstre. Flere hod midten. Fuck, nå må jeg få orden på taket, ja. Kommer smoke på flagg. Nei, en huser. Kom. Hvor er det til venstre for deg? Jeg er bare skrevet. En huser. Bare bli deg, Gedi. Jeg tar igjen, bare den er oppe igjen. Han bare er for. Bra. Og du drept to til, og så tar du flagget. Takk, han her. Ja, han er skutt da. En høyre. Ut! Ta flagget, ta flagget, ta flagget. Det er en i livet. Jeg skal pulle. Jeg har noe gavler nå. Pass på, alle styrer ikke å komme fight. Jeg rekker. Ja, jeg flasha de, jeg flasha de på det høyre siden. Ja, de kommer road, de kommer road. To stykker på road. Ja, en til høyre, en til høyre. Så to av de, ha. Nei, ikke sant. Ja. Ikke der de kommer, ta gritt, ikke ta. En liv er blant oss. Jeg gjentar han. Vi spawner road igjen. Ja, den spawner road. En er på flagget vårt! Bra, cap, cap, cap. Ja, folk er ganske bra til det. Bra, gutter. En er i huset, jeg bare vant litt, så jeg har lukket med connectionet. En mitt. Nå, gutta. Jeg følger med midten. Jeg bare, vi må få kontroll her, så vinner vi. Kjører vi på en. En på flagg, en på flagg, en på flagg, en på flagg. Ja, de er overrasket her på folk. Gjør. Ja, lomme. Hva er det? Skjære han av nå. Avskjære han. Played, god det, played. Eller hjemme. Hva gutta? Jeg kommer ikke bra å kippe over. Fortsett å pushe flagg, jeg er på mid. Nei, det får B. Taket B. Takk. Tilbake til spawn og sikre nå. Ja, de har fått på spawn vår. Flere spawn vår, de har en, to stykker inni spawn vår. Den ene, det er en til. Bare kom dere opp. Skal vi ta på nå, nå? Jeg tar den som kommer. Hoppa ned. Jeg fyller, jeg fyller, jeg fyller. Nei, nei, nei. Får du tørne, han fyller. Nei, det er ikke. Nei, han det kommer flere. Nei, det er det. Flash it down, flash it down, flash it down. Go, go, go. Ta det. Ja, han får tatt det nå. Nei, på meg. Gud, da er det i spåner, men jeg har ikke overhovedet ikke kontakt. Jeg er ikke den spåner, sorry. Jeg fyller, faen ass! Helvete. Løkke, gutter, løkke. Great. Jeg får tak i den. Midten. Nei, fruit er her. Så vil du tørre den bra. Nei, flexi er mid. Litter. En i livet, en i livet. Pass på der i skjøret. Jeg kan bli med, jeg kan bli med. Ah! Da. Jeg forsøker å få spawn. Jeg er tilbake med til røde, tilbake med til røde. Flagget er clear. Ja, flagget. En banan, en banan. En midten, midt takke. Midt, greit. Takk, takk, takk. Takk, det er mørkt. Den. Det er vei. To midt, to midt. Fisker. Jeg ser ingen min.
Ja, ikke greit. Det er mulig det er sånn. Hva er det du går da? Det er en gamer, ass.